Nei, men hei på deg. Hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik. Det er superhyggelig å se deg. I dag skal jeg ta og vise dere min hemmelige side, for de har jeg ekstremt masse, skal jeg si, og gjør kjempemange. Jeg har nemlig mottatt en stor og spennende pakke fra Lego som jeg gleder meg ellevilt til å vise dere. Det skal foregå livestream, det skal foregå giveaway, dere skal få være med på alt dette her. Men først skal vi ha en strålende unboxing av denne fantastiske pakken. Jesus Christ! Woo! Se dere da! At de sender meg så store pakker her, at de virkelig gjør det. Det er jo galskap i det. Som jeg låser dere, en stor og spennende pakke, det er det her. Den her er seriøst massiv, hvordan den her virkelig har klart å komme frem, det aner jeg ikke, men det er mitt problem. Det første vi finner her nå er et brev til Nordavind. Vi får et Lego-spøkelse. Her også er det en skolebuss fra da Lego Hidden Side. Og så får vi en... Skal vi se hvordan vi skal gjøre den her da? Og så får vi... En Lego Hidden Side Høyskole. Så da har jeg stor gleden av å lese opp dette spennende brevet som jeg har fått. Her står det da følgende. Kjære Nordavind, du har blitt utfordret til å delta i en Lego Hidden Side Challenge. Hvis du godtar, så vil du utfordre Jack Style fra Danmark og Reponen fra Finland. Dette er også da YouTubera. I en Hidden Side Livestream utfordring som kommer til å foregå den 8. september mellom 5 til 6. Hvor jeg har muligheten til å gi ut masse Lego-produkter til mine mest aktive følgere. Så det vi skal ta oss og gjøre nå er å gå på kalenderen din, sett av 8. september fra klokka 5 til klokka 6. Da må du sjekke på kanalen min, for da har jeg en pågående livestream hvor du kan være med og vinne. Og det kommer til å bli veldig spennende. Så det har sånn at hvis du er i tvil på hva dette er for noe, så er det sånn at du kan ta og bygge det Lego-settet her. Det finnes flere produkter innenfor en... Den serien, kategorien her, som da heter Hidden Side, her har du da en høyskole. Du kan bygge en helt vanlig, som en vanlig ledelsesett, og så kan du bruke en app fra telefonen din til å få den til å bli levende. Du kan spille, og du kan få vekk de spøkelsene som er her, skummel spøkelsene. Du kan gjøre masse forskjellig. Jeg har ikke testet appen selv, dette er bare noe jeg ble fortalt, så jeg skal ta og speedbuilde denne skolebussen her nå, og så skal jeg ta og teste appen for å se hvor fantastisk morsomt dette er. Dette er noe virkelig nytt. Når jeg var en bitteliten kid, så var jeg superste fan av Lego. Jeg hadde en store Lego-by ute på et stort bord nede på rommet mitt, men jeg hadde ikke muligheten til å få Legoen min levende ved hjelp av en app. Så dette her er virkelig revolusjonærende. Så da har jeg lunsjet Hidden Side-appen, og den skal vi ta og sjekke ut akkurat nå. Her har jeg da valgmøte med å spille da som en jeger, eller da som et spøkelse. Så da skal vi ta og skanne bussen og drive her nå, og følge med. Bussen er jo i livet. Herre er jo råkult her som et spøkelse. Og prøve å ødelegge bussen. Nei. Og nå skal vi ta og fjerne slime. Men der i hvert fall, der har vi stunden til gul, det har den registrert. Trykk på den. Kabam! Og nå må vi finne slime. Hvor er slime? Der er det! Slim synlig, og da har vi fjernet slime. Rått, ass! Dritkult! I alle fall, det var veldig kjapt på hvordan appen fungerer med denne skanningen av Hidden Side-bussen. I alle fall, husk livestreamen som foregår den 8. september fra klokka 5 til klokka 6, og så skriv ned i kalenderen og kos deg utrolig masse med videoen som kommer etterpå. Fy flate, det er en ting som jeg virkelig savner, så er det å kjøre på med utfordringer i Fortnite. Det er lenge siden. Det er veldig lenge siden. Så i dag skal vi ta og kun bruke det lute vi får fra zombier i Retail Row. Jeg gleder meg utrolig masse, og jeg er supergira på det her. Så hvis du er ikke gira som meg, så da husk å knuse dere tommeltoppen. Stormen, let's go. Jeg skjønner ikke hvorfor du gidder, ass. Jeg skjønner ikke hvorfor du orker engang. Altså, greia er at vi må jo ta ødeleggende her, for jeg tror ikke vi får noe greier av dem her zombiene. Og det som egentlig litt grønne, det er det som egentlig litt kynes for dem der, ja, skjønner at de har skadet litt grønne, og de vil koste ting! HÄ? Koste dem ting? NEI! Jeg tror jeg seriøst samler opp med den største zombie-stormen som finnes, ass. Nå er det mye greier som skjer her, å herregud! Å fy flate, det her er jo ikke bra! Det, jeg tror det er alt jeg vil. Ødelegg den der. Oh shit, jeg er trapped, gutta, jeg er trapped! Jeg er trapped!
Ja da, Auland. Men jeg har så sjukt lite opp igjen. Ser du ikke med lite opp igjen den? Åh, den kaster så mye, vet du. Den kaster så sjukt mye. Run, bitch! Ødelegg den her, Anker. Gutta, gutta! Der ser du ikke, jeg er jo ikke bra i det hele tatt, vet du. Jeg er ikke på hånden hjertet, sier at det der er ikke trygt. Idrykt. Woo! Den her er jo skummel, da. Kom ned, skrullet den min. Kom ned, skrullet den min. Don't fucking run away from me! Kom ned, skrullet den min. Ja da! What? Vi tok den ut, kødde du! Seier! Så her, nå er ingen som kan ta meg. Jeg tror jeg kan sky meg, men det skal gå fint. Altså, jeg trenger bare ett den jeg kan bruke. Jeg tror ikke vi kjente på en shotgun her, for å si det sånn. Da fikk jeg, splash. Nice. Og så fikk vi den her, da. No, God! Det er så mange zombie her, at jeg klarer det ikke! Ah, det her er kritisk, altså. Det her er så kritisk. Vi trenger noe mer, altså. Vi gjør det. Skal vi se, den her er litt mer skadet enn den andre. Jeg trenger en SCAR, jeg trenger noen infantry lifer, rett og slett. Dette klarer ikke å overleve på kun de toene her. Men så lenge jeg får skadet dere zombieene her med enkel minigun, eller så lenge jeg får skadet dere liksom, eller fått tak i meg en god del skudd, så tror jeg enkel minigun fungerer helt perfekt. Dere så jo. Dere vil vittne til på hvor sjukt OP den der minigunen var. Er det SCAR'en? Er det SCAR'en? Er det SCAR'en? Ja, vi snakker nå! Det er SCAR'en, selvfølgelig er det SCAR'en! Woohoo! Vi kjører på å ødelegge 1T. Skal vi se hvem er det som er mest utsatt? Er den der? Wow! Frysjende! It was at this moment he knew. He fucked up. Don't fucking run away from me! Men ta den, Ja da! Hvorfor i alle dager klarer jeg det her? Oi, shit, det var ikke meningen. Ta den opp der. Det er ikke meningen. Men hvordan i alle dager virkelig klarer det her? Jeg skjønner ikke. Hva slags potet er spillet mot meg? Ok, så da har vi minigun, vi har en sniper, og så har vi selvfølgelig skaren. Det er alt vi har å deale med. Det er faktisk egentlig ganske sjukt, spør du meg. Vi har ikke noen shotgun, og det kan bli veldig, veldig kritisk. Vi har, skulle gjerne ha litt mer mat, men nå er jeg egentlig spent på å se på hvordan det her kommer til å gå, for nå ser jeg at det har vært en liten byggefight her. Nå ser jeg at det er noen spillere. Jeg skal ta dem ut. Yay! Oh. Bare ta. Woohoo! Ja! Jeg vet ikke, men jeg tror den her er litt oppe, ass. Jeg tror den her er litt annet oppe. Jeg synes seriøst det er supermorsomt å bruke den. Fy flate! Trenger ikke shotgun når man har en mini, folkens her. Trenger ikke shotgun nå. Damn, it feels good to be a gangster. Har vi en til her? Det har holdt. Ja da! Vi får så mange kills! Jeg skjønner ikke på hvorfor vi får så mange kills, men jeg digger det! I love it, gutta boys. Jeg er seriøst satt. Altså, vi seriøst har 4 kills med kun denne lute her. Og så har jeg jo bare på potet og uansett da. Men uansett, det er faktisk ganske artig. Og det er ganske overraskende. Tid for smak på minigunnen min, eller? Nei. Ups, sorry. Wow, nei. Oi. Gjør Fredrik en tabbe sin nå, så går det faktisk rett skjev til deg. Det var særlig smart, ass. Det var bra jobba. Jeg er klar for å skyte ned. Ok, fint. Kom igjen. Ja! Ja! Nei! Nå er Fredrik på skjermet. Spørsmålet er bare hvorfor gidder den. Jeg skjønner ikke! Hvorfor får vi så sjukt mange kills for deg? Det er 3 spillere igjen! Det er 3 spillere igjen! Men altså, ja, han er ganske villig liksom på å skyte. Han er veldig sånn third party keys, denne keysen her.
han er virkelig keen liksom på, og han er ikke greit på å fighte, han er bare keen på liksom å lage liksom et svært slott, skulle du si. Og så bare står han der på en måte. Ok, fy flate, vi har seriøst ikke så veldig mye liv igjen. Så det som er det kritiske her nå, det er at jeg må ha epler, ser jeg, jeg må ha epler. Jeg må ha liv. Det er genialt, fordi det er genialt. Treff også, vet du. Jeg kjenner ikke, tre spillere igjen, og vi gjemmer oss i høyet. Vi har ikke engang en shotgun, heller. Det er helt sykt. Det er masse eksplosjoner, men det har ikke en snøring på hva som skjer. Jeg bare digger det at vi kan ta oss og gjemme oss i høyet. Skjer det meg eller skjer det meg ikke? Jeg vet ikke om det skjer meg ikke. De er seriøst ram på hverandre. De må komme inn i vei. Carepackers kjøper vei mot meg også. Fy flate, det er sånn servert, ass. Ok, nå tror jeg egentlig denne sandwich-situasjonen her. Dette er ikke bra ut. Snak på klønnen mine! Ei. Ok, dette ser du spennende, ass. Jeg må se oss fremover, ja. Ja da. Jeg må fremover. Han prøver ut. Han er seriøst frekk. Og så er jo jeg selvfølgelig så kronig ut, og jeg zoomer jo ikke, eller vet du? Åh! Er det seriøst? Han der er så irriterende, skal ikke vi ta han der sammen? Han der er så sjukt irriterende. Åh, hei! Han der er så sjukt i denne. Jeg ser high ground. Nei! What? Kan du ha skjøyt meg der? Jeg så han ikke i det hele tatt, jo, så er han under. Han har 12 HP igjen. Nei! Kødde du? Uten en shotgun, det her gikk seriøst så utrolig mye bedre enn jeg forventet. Å, fy flate! Nei, men fy flate oss, for en game og for en utfordring. Fy flate, den her mestrer jeg seriøst mye bedre enn det jeg trodde jeg kom til å gjøre. Så det var utrolig, utrolig morsomt. Jeg håper du digget den utfordringen her. Ta den så smekk igjen tongtoppen. Litt trist av denne gang, men sånn er det. Husk å abonner på kanalen, så snakkes vi. Ha det godt da.